Tom, hvor du, og hva gjør dere? Nå vi på Rever, rett like ved Svennefyr, sammen med skjærgårdstjenesten i Larvik og Larvik kommune og kystbatteriet i Vestfold. Det ser ut som dere har grei fangst. Hva det dere finner? Her var det veldig mye isopor, mye som ble fanget under steinene her, så det var overraskende mye. Vi er i et område som er nesten sånn neste stopp Danmark. Fanger det spesielt mye søppel, den plassen her? Ja, det er veldig værhardt, så veldig mye blåser nok av. Men innmellom steinene så fester det seg, og så er det jo kjøpeløse. Så det er jo begrenset med ferser om sommeren, så det er også en grunn. Så er det jo vanskelig å komme ut hit og rydde da. Det er jo, nå har vi prøvd i 3 dager å komme ut hit.